Så herlig lovsang. De her fra Living Word Bible Center inne i Oslo. En herlig filippinsk menighet. Jeg skal spørre om vi kan få prekestolen satt ned her. For da... Det går bra. Har jeg funnet ut da. Så får jeg litt mer kontakt med dere. Så bra. Halleluja. Det er godt vi har sterke mannfolk her, som klarer et tak. Dere ved godt mot? Så bra! Halleluja! Du lurer kanskje på hva som har skjedd med den her mørke mannen som du så på brosjyra, Thomas. Han skulle ha prekt i kveld, men han ble frastjålet sitt pass i Holland. Så han sitter i Holland og ville veldig gjerne være her. Men hadde ikke muligheten for å få det ordnet med nytt pass. Sånn at jeg må være stand-in for Thomas i dag, så kan du bare late som om jeg er en inder som er full av kraft og ånd og salvelse. Og det er jeg. Jeg er bare ikke inder. Men jeg har veldig India på hjertet. Så vi skal snakke i dag og tale i dag om hvordan bekjempe, hvordan slå Goliat i ditt liv. Og for enhver som har gått på søndagsskolen, for enhver som har trådt sine barnesko i kirke, menighet, så har du helt sikkert hørt om David og Goliat. Er det sant? Noen som har hørt om David og Goliat før? Jeg tror at det er de fleste av oss. Og historien om David er egentlig utrolig fascinerende, fordi vi ser en mann som det nye testamentet vitner om var en mann etter Guds hjerte. Vi ser en mann som Gud brukte voldsomt mye, og som han brukte til å bekjempe Israels fiender i sin tid. Det står at han tjente Herren i hele sin livstid, står det i det nye testamentet. Og det kan være at du har hørt historien om David som begikk ekteskapsbrudd, og David som falt i synd, og så videre, og tenker, det er vel ikke noe godt eksempel. Men faktum er at når Gud, han tilgir oss, så tilgir han oss 100%. Amen? Så det nye testamentet, når den beskriver David, så står det, David var en mann etter Guds hjerte. Er ikke det fantastisk at Gud ser på oss etter våres feiltrinn, og etter at vi har fått opprettelse og tilgivelse, og han ser på oss som opprettede nye skapninger. Er du ikke glad for det? Halleluja! Så David, han var en mann som Gud brukte utrolig mye i en tid som var veldig vanskelig. I en tid som var full av utfordringer for Israels folk, for Guds folk. Og vi leser om Saul, og vi leser om Jonathan, som vant kriger, og som vi ser vant over filistrene. Det var filistrene som var det største utfordringen på den tiden. Og du leser om at det var på en måte en så sterk intimidasjon fra filistrene og fra fiendehæren på den tiden, at det står i det 14. kapittelet 1. Samuel, at de måtte gå ned til filistrene, altså til fienden, for å få vesset sine plogskjær og sine jåer og alt hva de skulle bruke for landbruket, men de fikk ikke lavt noen våpen, for de hadde ingen smeder i Israel. Og det var jo ganske fatalt. Så det som skjedde var at på en måte filistrene, de intimiderte Israels folk veldig sterkt, og det står til og med at de gjemte seg, altså Israels folk gjemte seg i huler. Da er det ikke særlig bra, er det det? Men likevel så fantes jo salvelse, og det fantes tro tilgjengelig. Så Jonathan, ved et tilfelle, så sier han til sin våpendrager, Gud kan jo vinne seier gjennom få, likså vel som gjennom mange. Og det er faktisk et ord som du ser flere steder igjennom Bibelen. Du ser det i Gideons tilfelle. Så ser du også at Gideon han sender hjem 3000 som var full av frykt.
och som inte hade den riktiga inställning så han kunde vinna och så Gud kunde få ära. Men här så ser du Jonathan, han tar mot till sig och säger att Gud kan vinna seger likväl med få som vinner många. Och så går han upp och så med han och hans vapendrager så vinner de en otroligt stor seger den dagen. Och det står att de vant över fienden både Jonathan och Saul. Vi tänker kanske på Saul som en ugudlig konge, en frafallen konge. Och det var han också senare, men under en tid så var han en väldigt salvet och stark konge som Gud brukte starkt. Men så ser vi att Samuel som är profet, Samuel han är Herrens profet, han är på en måte både profet och präst på den här tiden. Och han är domer, han är leder för Israel. Och så står det i det 16:e kapitlet, du kan slå upp hvis du har Bibeln med, eller så må du bara spørre hos naboen om du får lov til å titta med sammen med han eller hun. Där står det i 16, första Samuel 16. Herren sa till Samuel: "Hur länge vill du sörge över Saul? Jag har förkastat ham som konge över Israel. Fyll hornet ditt med olja och gå." Det är ju ett fantastiskt intressant ord. Samuel, han var bedrövad för det var han som hade salvet Saul till konge. Folket ville ha Saul till konge. Han var en man med ett hot som var hode högre än allt i hela folket. Han var en liksom skicklig kriger och han var en som de liksom hade folket hade stämt in. Men nå så kom det till ett punkt hvor Gud inte längre kunde bruka Saul på grund av hans ulydighet, står det, och på grund av forskjellige ting i Sauls karaktär. Och så står det Samuel, han bedrövdes över Saul. Han bedrövdes över att han hade salvet han till konge, och det står att till och med Gud angret att Saul hade blivit salvet till konge. Så kommer Herren med disse förlösande orden: "Hur länge vill du sörge över Saul? Jag har förkastat ham som konge över Israel. Fyll hornet ditt med olja och gå." Vad kan vi få ut av det? Jo, det är faktiskt så att Gud, han ser alltid på den generationen vi lever i. Han ser inte bakover. Vi ser väldigt ofta bakover. Är det sant? Vi ser på vad som har varit. Vi ser på hvordan liksom før var det, de fleste liksom vekkelses nostalgikere og romantikere, de sier det var mye bedre før. Jeg ikke så sikker på at det alltid var sånn. At det var så mye bedre før. Men det liksom det inntrykket man får. Og noe har kanskje, vi har sett vekkelser i de tidene som har vært, og vi har sett bølger av Guds ånd og bevege seg gjennom tider. Men du skjønner at Gud, han ser ikke på det som har vært. Gud ser på det som er nå, og Gud ser på det som kommer. Amen. Og derfor så ser Gud på den neste generasjonen, som vi hørte Marianne nevne her. Gud, han reiser opp en ny generasjon. Amen. Det betyr ikke at deg som over 50 eller 60, det vil si, jeg også innbefattet der et eller annet sted, at vi ikke kan brukes lenger. For en ny generasjon betyr ikke bare i alder, men det betyr en ny generasjon i ånd og kraft. En ny generasjon som ser sånn som Gud ser på det, og som går inn i framtiden med åpne øyne, med tro, med frimodighet og med djervhet. Halleluja. Amen. Så Gud, han salver alltid en ny generasjon. Han salver alltid ett nytt ledarskap när det ledarskapet som har varit är frafallet, och han ser alltid på sitt folk vad de har behov för och salver en ny generation. Halleluja. Det är nästan värt ett om inte du kan säga si halleluja så säg si oj. Amen. Så du ser att David, han blev plockad fram. Det var ju intressant. Han blev plockad fram från örknen, hvor han gjette
fårene, hvor han gjettet gjeterne og ja, alt det der. Og faren hans hadde ikke engang regnet med ham. Og når Samuel kommer og skal salve den neste konge, så kommer han til Ishais hus, og han er nesten sikker på at det Eliab, den eldste i familien, så, fordi han var stor, han var høyreist, han så sterk ut, han var eldst, og liksom alt, alle omstendigheter talte for at det var Eliab som skulle være konge. Men så sier Samuel, Gud har forkastet ham, fordi Gud ser ikke på det ytre, men Gud ser til hjertet. Og det det vitnesbyrdet vi har i det nye testamentet om David, at han var en mann etter Guds hjerte. Så hjertet ditt, hva du enn bevarer, bevar ditt hjerte. Amen. Fordi at vårt hjerte, det der livet utgår fra, står det. Det der salvelsen finnes, det der Gud finnes, det der en hellig ånd bor. Og derfor så ser Gud til hjertet vårt, og han ser til vårt hjertes innstilling. Så vi ser hvordan i kapittel 16 Samuel salver David til konge. Og han var bare en ung gutt, vi vet ikke hvor gammel han var, kanskje han var 15 år. Og han var, står at han var rødmusset, og han var en pen mann, han var en frisk mann, ung mann, eller at han var faktisk en gutt altså, på det her tidspunktet. Men Gud hadde utpekt han, og Gud hadde kalt han. Så kommer vi til historien om Goliat. Og jeg vet ikke hva det Goliat representerer i ditt liv. Det kan være en utfordring som du har kjempet med i årevis. Det kan være frykt. Det kan være tvil. Det kan være forskjellige sykdommer. Det kan være økonomi. Det kan være andre ting som du sliter med og tenker, hvordan skal jeg komme videre? Hvordan skal jeg komme forbi den her hindringen i mitt liv, den her Goliat i mitt liv? Og da har jeg gode nyheter til deg, og det at Gud, han vil hjelpe deg. Gud, han vil seire gjennom deg over din Goliat, som han seiret gjennom David over hans Goliat. Halleluja! Amen! Så vi skal lese i... Jeg har jo en bok her da, som handler om David, som jeg har, men som ikke du har. Du har den, Solbjørk. Men som finnes nede på bokbordet, som du kan få tak på der, etter møtet altså. Så der kan vi se denne historien. Og noe av det som var Davids kvaliteter står i 1. Samuel 16, vers 18. En av de unge menn svarte og sa, «Se, jeg har sett en sønn av Isai fra Betlehem, som kyndig i å spille harpe. Han en djerv mann og en stridsmann. Han god til å tale for seg og en vakker mann. Og Herren med han.» Det ganske interessant å se de her fremtredende trekkene hos David, at han var en... kyndig mann til å spille harpe. Salvelsen over Davids liv var faktisk på mange forskjellige områder. Det var på et område hvor han kunne krige, han kunne stride og vinne seier. Men han hadde også andre kvaliteter. Han kunne spille på harpe. Og det står faktisk om at når David spilte på harpe, så forsvant åket, eller den demoniske betrykket som var over Saul. Altså det forrige lederskapet. Salvelsen bryter åket, sier Guds ord. Amen. Og det ser vi gjennom Davids liv. Salvelsen brøt åket over Saul når David spilte på sin harpe. Så han var salvet til å spille forskjellige musikkinstrumenter. Han var salvet til å gå i krig. Han var en stridsmann. Og han var en djerv mann, står det. Han var en djerv mann. Han var en frimodig mann. Du kan si frimodighet er liksom nesten litt for svagt på norsk. Så vi har liksom det her med djerv. Ikke sant? Vi leser om i Snorre, ikke sant? Snorre Sagar. Han var djerv, en djerv kriger. Ikke sant? Nå det noen som har fulgt med på fotball de siste dagene.
Är det någon som har sett på Island? Jag älskar att se på och följa Island på VM. Och förra gången så var det ju EM. Och de var med. Norge är inte med, men Island är med. För de har ju hela 350 000 inbyggare, vet du. Så det är klart de är ju med i EM och VM i fotboll. Men det som vi blir ju plötsligt islänningar vi norrmän då, om vi ser på Island. Och se hur de här fryktlösa vikingarna från Island går till angrepp på Nigeria med 180 miljoner, Argentina med ett land 60 miljoner eller ett land sånt nå. Och ja, nå sist så var det väl Kroatia med ett visst antal miljoner. Det är helt orädd. Helt utan frykt. Det är det någon från Island här förresten? Inge. Det är helt fantastiskt. Amen. Och det är bara oser av fryktelöshet och av mot och djärvhet. Och när jag ser de vikingarna där så får jag liksom ett sånt bild av sån omtrent må David har sett ut. Sån må David har sett ut. Kanske han var lite mindre. Kanske han var lite yngre. Och inte så liksom storvuxen som dessa vikingarna, men han hade det här fryktlösa. Han hade det här starka och djärve och frimodiga över sig som gjorde att frykt det bet bara inte på han. Det var ett land med David som gjorde att han hade levt med Gud. Han hade varit med Gud. Han kände salvelsen. Han kände salvelsen över sitt liv, så han visste det är ingenting som kan stå sig emot mig. Det är ingenting som kan övervinna mig, för att Gud han är med mig. Amen. Halleluja. Så blev han inviterad in till Sauls hof och han blev tjänare där. Och som jag nämnde så hade han bland annat uppgiften att spela på harpa och laga musik så att Saul han fick det bättre i sitt liv, för han hade faktiskt en demon som plagat han. Det står att det var en demon från Gud, men Gud sänder ingen demoner, så det kan det inte ha varit. Men han var plaget av en demon, och det tog David sig av vid att spela på harpen. Då har du salvet till att spela när demoner de böjer knä. Amen. Halleluja. Det står också att han var en som var god till att tala för sig, och han var en vacker man. Amen. Han var god till att tala för sig. Han hade orden i sin makt. Han hade salvelse till att lägga orden föran sig och tala in i människors liv och tala i en vär situation. Han hade talegaver, men inte sånt som vi tänker liksom talegaver generellt, men han hade en salvelse till att olägga sig, och den hade han också fått från Herren. Är det inte härligt med salvelsen? Den lärer oss alla ting. Amen. Så ser vi när vi kommer till det 17:e kapitel. Du måste slå upp i din bibel. I 1 Samuel 17 vers 3. Filisterna stod i den ene fjällskråningen och israeliterna i den andra. Slik att dalen var mellan dem. Då kom det fram från filisterfylkingen en man som utfordrade till tvekamp. Han hette Goliat och var från Gat. Han var över 9 fot hög. På hodet hade han en bronsehjelm och han var klädd i en skällbrynje av bronse som vägde 5000 sekel. På läggarna hade han en bronseskinner och på ryggen bar han ett kastespyd av bronse. Spydskaftet var tykt som en vevbom och spydåden var av järn och vägde 600 sekel. Skjoldbäraren gick föran ham. Goliat stilte sig upp och ropte till Israels här: Varför drar dere ut och fylker dere till strid? Är inte jag en filister och dere Sauls treller? Välj ut en man och låt han komma ner till mig. Hvis han kan kämpa med mig och fälla mig, skall vi vara treller för dere. Men hvis jag vinner över ham och fäller ham, skall dere vara våra treller och tjäna oss. Och filisteren fortsatte: Idag har jag hånet Israels fylking. Sänd hit en man, så skall de kämpa med varandra. I följe de målene som vi läser om Saul,
så finner vi at han var over 3 meter høy. Han var en kjempe. Og hans, bare hans brynje, eller hans våpenrustning og hans våpen, de veide til sammen 160 kilo. Så noen sier at det kjempen ikke har funnet, så kan du se beviset her. Prøv du å løfte en våpenrustning med 160, som veier 160 kilo. Vi får se hvor langt du kommer. Så det her var en skikkelig mann. Har vi en skikkelig stor mann her? Ja, vi har Helge. Du må komme her. Helge, du må komme her. Han sitter og smiler over hele ansiktet. Han bare venter på at jeg skal peke ut han, vet du. Ta med den lille også. Og så må vi ha en, har vi en liten gutt? Der har vi en. Har ikke du også kommet fram her? Ja. Kan du det? Så bra, takk skal du ha. Kjempe, du var ikke så liten da. Du var større enn det du så ut til. Men ser du her? Du kan stå her borte. Hva heter du? Nav. Og du heter Helge. Ja, du heter Goliat, ja. Amen. Ser du at det litt forskjell på Goliat og David? Det er liksom ikke helt fair. Det? Du vet at vi nordmenn, vi liker faktisk en god sånn underdog history. Vi liker sånne ting som islendingene vinner over Argentina. Vi liker sånne historier. Og det at liksom det, ja, det kommer noen opp fra obscurity, altså helt ukjente, og så plutselig så vinner de i et eller annet skiløp eller et eller annet. Amen. Vi elsker det, og de fleste mennesker elsker det. Og vet du hva? Det er faktisk noe som Gud har lagt ned i oss. Gud har lagt en salvelse til å vinne, og til å vinne på tross av omstendigheter og imot alle odds. Amen. Hvorfor det? Fordi han har lagt tro ned i oss, og fordi at han vil ha æren. Han vil ha æren når vi vinner seier. Nå det jo en tendens til at kanskje vi tar æren selv. Ikke sant? Hvis vi roper på Gud i nøden, vi roper til Gud når vi har behov og problemer, og så kommer Gud igjennom, og så gir han oss det vi ber om. Det noen som har vært der? Amen. Så får vi det vi har bedt om. Vi får den ektefellen vi har bedt om. Vi får den jobben vi har bedt om. Vi får gjennombrudd på et eller annet område. Og så tenker vi, ja, nå klarer jeg meg fint selv. Nå klarer jeg meg skikkelig bra her. Det går jo virkelig på skinner det her. Men vet du hva? Det var Gud som hjalp deg til å få gjennombrudd. Det var Gud som hjalp deg i din nød og i din under, på en måte underdog situation, at der du manglet muligheter, der kom Gud og hjalp deg. Amen. Der hvor du manglet helse, der kom Gud og hjalp deg. Der hvor du manglet økonomi, der kom Gud og hjalp deg. Og så fikk du et gjennombrudd. Og hva er det som Gud fortjener da? Jo, han fortjener all ære. Han fortjener all ære. Amen. Så når du ser disse to her, David og Goliat, så hvis du skulle vedde, hvis det var et veddemål, og du skulle satse dine penger, skulle satse 100 kroner, på hvem tror du vinner i en kamp, eller en slåsskamp her? Hvem vil du satse pengene dine på? Ja, selvfølgelig vil du satse på han, Najot. Selvfølgelig vil du satse på han, for nå har jeg prekt om David her. Så du har plutselig fått tro nå, ikke sant? Men under naturlige omstendigheter, så er det ikke sikkert du vil ha satset på han. Da vil du antagelig heller ha satset på Helge. Sånn var stemningen i både filisterherren og Israel på den tiden. Vi leser jo historien. Vi leser den i ettertid, så vi kan si, ja, men det er klart David vinner. Men det var ikke så klart akkurat da. Amen. David facet, han møtte utfordringer som var mye større enn hans
ability, möjlighet, evne till att bryta igenom. Amen. Men David, han hade erfarenheter med Gud. David, han hade, och det har du också, inte sant? Naud. Naud. Han har erfarenheter med, du har erfart att Jesus han är ganska otrolig, inte sant? Fantastisk. Amen. Tack ska dere ha. Då kan dere gå ned och sätta dere. Ge dem en god klapp. Så vi har hört såna historier, ikke sant, i söndagsskolan. Vi har hört det blivit prekt om för. Så vi lätt att tänka, ja, men jag känner den historien. Jag vet också utfallet av den. Men vad när du och jag står i samma situation som David? Är vi lika frimodiga? Har vi lika mycket mod? Tør vi å stole på Herren i motstridende omstendigheter, imot alle odds? Jeg sa til Marianne at når jeg liksom begynner å nærme meg pensjonsalder, nå går vi aldri av med pensjon, men liksom når jeg tenker å runde litt av, så skal jeg skrive en bok om mitt liv, og det skal hete Mot alle odds. Amen. Fordi det alltid vært imot alle odds. Det alltid, når du skal gjøre noe for Gud, så kaller han det alltid til å gjøre det umulige. Han kaller det ikke til å gjøre det som mulig, eller det som andre gjør, eller det som lett. Det noen som har erfart det? Amen. Han kaller det alltid til å gjøre det umulige. Derfor så hver gang du og jeg ber, har du lagt merke til det, så ber vi fordi at vi møter på noe som umulig. Vi ber fordi at vi vil at Gud skal gripe inn i livene våre, fordi dette kan vi ikke selv. Dette klarer vi ikke. Her oddsene for store. Her på en måte det naturlige. Det forteller oss at dette går ikke. Dette umulig. Hva gjør vi da? Jo, vi stoler på Gud, vi tror på Gud, og vi går Guds vei, og vi går den samme veien som David gjorde. Og derfor så den her historien, ikke bare en søndagsskolehistorie, men det en veldig relevant historie for deg og meg i dag. Amen. Halleluja. Så hva ser vi når Goliat kommer? Jo, Goliat intimiderer. Det står at morgen, middag og kveld så sto han og ropte in i eller över den här klöften mellan, du kan liksom föreställa dig, var en klöft mellan Israel och filistrene, och där ropte han dessa intimiderande orden att jag skall bekämpa den som representerar Israel, och så skall deras slave för oss. Och han med sin brynje, han med sin rustning, han med sin store skikkelse intimiderte Israel. Amen. Och han talte på en måte frykt istället för tro. Amen. Du och jag lever av tro och i tro. Amen. Vi är troende. Kan jag få ett amen på det? Det var väldigt bra. Jag känner att jag är riktigt sted. Vi är troende, och Bibeln säger att vi ska leva av tro. Men vad betyder det? Jo, det betyder att tro och frykt, som är varandras motsättningar, de får du alltid lov till att välja. Du kan välja att leva i frykt. I många situationer så är det det mest obvious, det är det som är mest enkelt, eller det som mest på en måte ligger i dagen. Och kanske många gånger det de flesta gör är att leva, man talar lite där här borta, leva i frykt. Det vill säga man lever i omständigheterna, man lever ut från vad omständigheterna berättar en. Och hvis omständigheterna säger att detta är omöjligt, man har fått en diagnos av legen, för exempel, legen säger att du har kronisk sjukdom eller något, så tänker man, ja, men det är bara som det är. Eller ja, på det ekonomiska området, hvor man önskar att gå in i någonting, man önskar att köpa ett hus, eller man önskar att göra någonting. Och så säger bankrådgivaren, det går inte, du har inte ekonomi till det. Vad gör du och jag då? Jag kan ge dig
100 historier på hvordan Gud har ført meg og Marianne og forskjellige I familien og så videre ut av umulige situationer og til gjennombrudd der hvor alt så umulig ut. Amen. Og jeg skal ikke dra de historiene, men du kan lese min igjen, en bok. Den kommer ut på den her konferansen, heter Tro som overvinner. Det blir litt reklame her I dag. Men der kan du lese om noen av storyene. Men det som så fantastisk med Gud, det det at når vi møter utfordringer, når vi møter omstendigheter, når vi møter en Goliat, som større, som på en måte, som reiser seg med sin store skikkelse foran oss og sier, du kommer ikke gjennom her. Dette umulig. Så finns det bare noen ting på innsiden av deg og meg, som heter tro, som reiser seg og sier, du skal I hvert fall ikke få det siste ordet. Fordi at jeg connected på en Gud som større. Og det det David han sier. I det 34. Verset så står det David svarte Saul, din tjener gjette småfe for sin far. Kom det da en løve eller en bjørn og tok en sau fra jorden, da sprang jeg etter den og slo den og rev sauen ut av gapet på den. Og reiste den seg mot meg, tok jeg den I skjegget og slo den og drepte den. Både løve og bjørn har din tjener slått ihjel. Og det skal gå denne uomskårne filisteren som en av dem. Fordi han har hånet den levende Guds hær, så sa David, Herren som har fridd meg av løvens og bjørnens vold, han skal også fri meg av denne filisterens vold. Da sa Saul til David, gå og Herren være med deg. Altså, David representerte noe som ikke fantes I den israelske arméen. Han representerte ikke fordi han var større, ikke fordi han var den største, ikke fordi han var den sannsynlige som kunne gjøre denne bragden og slå Goliat, men fordi det fantes noe I han som reiste seg imot motstand. Det fantes noe I han som sa, nei ikke et endelig nei. Det fanns noe I han som sa at hit fiende kommer du, men ikke lengre. Det fantes noe I han som kalles tro, som reiste seg, og som gjorde at David, han ble alternativet til Israel. Han ble alternativet til Saul. Og han sier, Herren som har fridd meg av løvens og bjørnens vold, han skal også fri meg av denne filisterens vold. Du skjønner, for David så var det liksom ingen forskjell på løve, bjørn, filister, kjempe. Ikke sant? Altså for David, det var, what's the difference? Hva forskjellen egentlig? Amen. Du Herren som vinner striden. Du Herren som med meg. Det var han som hjalp meg å vinne over løve, over bjørn. Han skal selvfølgelig også hjelpe meg å vinne over den her filister. Den her uomskårne filister. Det fantes til og med på en måte en sånn en rettferdig trang I David etter å seire over Goliat nettopp fordi han hadde hånet Israels hær. Han hadde hånet Israels Gud. Jeg var I Israel for et par år siden. Ja, det vist litt mer enn et par år siden. Men da var jeg på Masada. Det noen som har vært I Israel? Har du vært på Masada noen gang? Du har vært på Masada, Raimond. Og når du kommer opp på der, så ser det liksom en festning som på en måte har gjemt seg I ørkenen I mange århundrer, men som har blitt oppdaget på 1800-tallet eller noe sånt. Eller for ja, ikke så veldig lang tid siden. Og der var Herodes og gjemte seg. Han hadde jo klaustrofobi. Han var veldig redd for å bli tatt. Og liksom gjemte seg, hadde forskjellige steder hvor han gjemte seg.
Og der så gjemte han seg. Og i år 70 så ble Jerusalem inntatt. Og romerne som inntok Jerusalem trodde at nå har vi tatt Israel. Nå de alle sammen liksom i kne her, og vi kan ta hele landet. Men den gang ei, fordi det fantes nemlig noen som hadde barrikadert seg i på Masada, en hel masse israelere som var der oppe. De hadde rikelig med vann, de hadde rikelig med mat, og de bare nøt livet i allmennhet, og romerne oppdaget ikke at de var der før år 72. Og når de kom dit, så var det kanskje noen sett filmen, Masada, og romerne, de svetter, det jo 40-45 grader varmt rundt der ved Dødehavet, og de svettet, og de hadde mangel på vann, og så hører de plasker og bader og poser seg oppe på Masada. Der var israelerne. Og de var der helt fram til 74, hvor romerne bygger en vold opp og inntar byen, eller inntar den her festningen. Men når de kommer inn i festningen, så har jødene som der tatt sine egne liv, og de ville ikke at noen fiende skulle ta deres liv. Så stolte var disse israelerne. Og han som viste oss fram der, han var general i Israels hær, og han sa det at i en periode, så de elitetroppene som de trente i Israel, de ble tatt til Masada, og der var det en spesiell sten hvor de la sin hånd, og så sa de aldri mer Masada. Så hvis du lurer litt på hvorfor Israel har en så sterk og djerv hær som aldri gir opp, og som alltid vinner seier, og som har tro på seier og tro på Gud, så ser du noe av svaret her. Men når du ser David, så ser du noe av den ånden var i David. Noe av den nasjonale stoltheten, noe av den troen på Gud, noe av den djervheten var over David og var i David, som gjorde at han visste hvilken Gud han trodde på, og han visste det ingen som kan stå seg imot Israels hær. Det ingen som kan stå seg mot oss, fordi vi har Gud på vår side. Halleluja! Amen! Så det fantes noe i David som på en måte sa det at dette kan ikke bare gå for seg. Dette kan ikke bare la liksom... Gud kommer ikke til å tillate dette. Og han sier, når han snakker med Saul, så sier han, fordi han har hånet den levende Guds hær, skal Gud fri meg av denne uomskårne filister. Du skjønner, David hadde en nasjonalstolthet, han hadde en tro på Gud, han hadde en djervhet og en frimodighet som var av en annen art enn Saul og Israels hær. Han hadde troen på det som Gud egentlig hadde sagt over Israels folk. Faktum var jo det at Gud hadde sagt til alle Israels folk at en skal slå 1000. Og hvis fienden kommer imot dere en vei, så skal de fly 7 veier. En skal slå 1000. To skal slå 10000. Amen. Men hva var det de gjorde? Jo, de gjemte seg i huler. De var redde fordi de så omstendighetene. De så Goliat og de så filisterhæren. Og de ble fryktsomme på grunn av omstendighetene. David så ikke først og fremst på, jeg tror han så omstendighetene, men han så ikke først og fremst på omstendighetene. Han så mulighetene. Han så på hva Gud hadde sagt. Han så på hva Guds ord hadde sagt. Og Guds ord, som Gud hadde talt gjennom Moses, det var like gyldig enda. Og det var en israeler skal slå 1000 på flukt. To skal slå 10000 på flukt. Det gjelder meg, tenkte David. Hva det i veien med dere? Hva holder dere på med? Det var liksom Davids innstilling
Och han sa fördi han har hånat en levande Guds här ska Gud fri mig av denna uomskårne filister. Amen. Alltså Gud han är rättfärdig. Amen. Gud är rättfärdig. Det är inte säkert livet alltid är rättfärdigt, men Gud är rättfärdig. Amen. Så det finns ett rättfärdighetens princip. Det finns ett rättfärdigt princip. Och det är att hvis du går upp emot Herren, hvis du går upp emot det som Gud gör och det Gud har salvet, så går det dig inte så bra. Det blev väldigt stille i den här presbyterianska kyrkan. Men det var som det är. Det är som det är. Och det var David så fullständigt klar över och han visste att det kommer det kan inte gå bra med den här han syns nästan synd på han. Kan du nästan ana. Han syns nästan synd på den här stora köttklumpen som stod där som inte hade mer vett än att han hånte Israels arméer. Så fick han en runde hos Saul och han skulle pröva hans rustning. Och det gick ju inte så bra. Han prövade hans rustning. Han satte bronshjälmen på huvudet hans, alltså Saul gjorde det och tog på han en brynje. David band svärdet hans om sig utan på kläderna och ville till att gå. Men han hade aldrig prövat det för, står det. Amen. Jag grejer inte gå med detta på mig, sa han till Saul. Jag är inte van till det. Så la han det av sig, i stedet tog han staven i sin hand och lette sig ut 5 glatte steiner i bäckefare och la dem i getervesken. Bara för att påminna dig, David trengte inte en gång 5 stenar, han trengte 1 sten. Amen. 1 sten var nog till att fälla Goliat. Men den rustningen som David fick pröva, Sauls egen rustning, han sa han det står han klart inte att gå med det och han hade inte prövat det för. Det var okänt för han och han måste tacka nej selv om Saul han mente det gott. Måste tacka nej till Sauls rustning. Hur många gånger är det inte att du och jag kanske har blivit tillbud? Ja men gör sån här. Det funkar för den. Det funkar för den predikanten eller det funkar för den menigheten eller det funkar för det är liksom den lovsangsgruppen. Men det är inte säkert det är det som funkar för dig. Det är inte säkert det är det Gud har gett dig. Gud har gett dig vapen. Han har gett dig utrustning som han har tränat dig till och bruka som du känner och som du är van till. Och som du känner igen, här är det Herren kan bruka mig. Amen. Här är det Herren han har salvat mig. Här är det Herren han har gett mig en utrustning. Bruk det vapnet du har. Bruk den slingen du har. Det ser kanske inte så väldigt imponerande ut. Det ser kanske inte så våldsamt ut när du kommer där med din lilla slinge och din lilla sten i väskan. Men det tog Goliat. Det tog Goliat. Det vill också fälla Goliat för dig. Hvis du brukar det som Gud han har gett till dig. Amen. Halleluja. Så kommer vi till ett punkt där det är ganska intressant. David han spör, vad får den som fäller den kämpen? Vad får den mannen? Och han blir ju refset av sin äldste bror. Alltså sin äldste bror. Du har bara kommit hit, säger han. För att se på striden. Och han liksom fick inte särskilt mycket uppmuntring från sin äldste bror. Kan du se. Det står ju det. Han var hans äldste bror, står det. Men så står det i vers 26, David spurte de männen som stod sammen med ham, vad var det han skulle få den mannen som fäller filisteren och tar en slik vanære bort från Israel? Vem är han väl denne uomskårne filisteren som vågar och håna den levande Guds fylkinger? Så David han var upptatt av att vinna striden, han var upptatt av att ta Goliat.
Han var opptatt av selvfølgelig å vinne æren til Israel og til Gud tilbake. Men han var faktisk også opptatt av belønningen. Hva får den som gjør dette? Det går an å forvente at Gud lønner deg når du gjør noe for han. Amen. Det ikke feil å si, Gud, nå har jeg forberedt en sommerkonferanse. Nå forventer jeg at du belønner meg her. Amen. Eller nå har jeg gjort dette eller hint, og jeg vet at du en god belønner. Du skjønner at Gud, han lønner bra. Skal jeg hilse og si. Gud, han lønner godt. Amen. Ja, men vi skal ikke være ute etter lønnen. Det vel feil å være opptatt av det. Ja, men David var opptatt av det. Det står, han spurte, hva får den mannen som vinner over denne kjempen? Han spurte 3 ganger, faktisk. Så han var opptatt av hva han fikk. Amen. Så du får en belønning. Og lønnen som den skulle få som kunne ta Goliat, det var at han skulle få stor rikdom, står det, og prinsessen og skattefrihet. Det jo omtrent akkurat som et norsk eventyr. Amen. Så man lurer på hvor disse Asbjørnsen og Mo og disse har fått det fra. De har sikkert fått det fra Bibelen. Det jo ikke liksom, det liksom ikke Bibelen som har fått det fra dem i hvert fall. Amen. Så det faktisk riktig. De skulle få stor lønn, eller stor rikdom, og prinsessen, eller den Sauls datter da, og skattefrihet. Amen. Du tenker bare eventyr, vet du, når du leser Asbjørnsen og Mo, men det faktisk real stories. Det faktisk tatt fra noen ting, og det tatt fra historien om David og Goliat. Og han fikk jo både den ene og andre datteren av Saul, og han fikk stor rikdom, og han fikk skattefrihet for sitt fars hus. Så ser vi hva David sier. Nå skal vi begynne å runde av prekenen her. David i 1. Samuel 17:45 sier, du kommer mot meg med sverd, sier til Goliat, og lanse og kastespyd. Men jeg kommer mot deg i navnet til Herren allhers Gud, han som Gud for Israels fylkinger. Ham har du hånet. I dag vil Herren gi deg i min hånd. Jeg skal slå deg ihjel og hogge hodet av deg, og liket ditt og likene fra filisterherren skal jeg i dag gi til fuglene under himlen og til vilddyrene på jorden, så hele verden kan skjønne at Israel har en Gud. Denne storyen faktisk virkelig, og hele verden har hørt om David og Goliat. Til og med hedninger har hørt om David og Goliat, så det ble faktisk sånn. Og alt dette folket som samlet skal skjønne at det ikke med sverd og spyd Herren gir seier. Han demonstrerte faktisk at Gud kan vinne seier gjennom en liten sten, et unnselig lite våpen, i stedet for sverd og rustning. Det Herren som rår for krigen, og han vil gi dere i vår makt. Det fantes noe i David som reagerte på motstand. Det fantes noe i David som bare reiste seg når motstanden var der, og som gjorde det som Gud hadde salvet han til, og som gjorde at han vant seier. Amen. Og hva var det du ser her? Du ser, David brukte ikke bare en slynge, han brukte munnen sin. Amen. Det viktigste våpen du og jeg har i livet, det tungen. Amen. Fordi at med det samme lemme som vi velsigner med, så det også noen som forbanner. Jeg våknet faktisk opp i morges med en setning. Noen ganger kan man våkne opp med en, ja. Jeg våknet med en setning, og det var, med det samme munnen så taler vi velsignelse, men med den samme munnen så unnlater vi, eller med den samme munnen, så bare husk på hva det var, med den samme munnen så unnlater vi å tale det vi bør tale, og vi taler om ting
og om mennesker som vi ikke burde tale. Amen. Ja, men det må jo være noe til deg da, sier du. Jeg tror det bare til oss her I dag. Amen. Fordi at munnen vår det kraftigste redskap vi har. Det det mest sterke våpen vi har, det vår tunge. Fordi at med det samme tungen så kan vi tale velsignelse, sier Jakob. Med det samme tungen kan vi tale forbannelse. Hvor mange det ikke som bare de får en liten kopp kaffe, så de så ivrige å tale eller baktale om folk de kjenner. Eller ikke kjenner. Men når de skal ut på gata og vinne mennesker, eller de skal vitne på jobben, eller de skal tale om Jesus til venner og familie eller andre, så munnen lukket med 7 seil. Det ganske underlig. Ja, må ikke bli deprimert her. Men David hadde lært seg å bruke sin munn. Han hadde lært seg å tale sin destiny, sin framtid, sitt endelikt gjennom sin munn. Og han fikk det han sa. Skal jeg hilse og si. Det var ikke sånn at David liksom bare talte sånn allment god bekjennelse. Og så liksom håpet på at det skulle bli bra. Han talte det som Gud ville han skulle tale. Han talte seier. Han talte fremgang. Han talte tro. Og han fikk det han sa. Nå var det jo ganske blodig liksom bekjennelse det her. Det var ikke akkurat noe sånn humanistisk pep talk. Jeg skal skille hodet ditt fra kroppen din. Og fuglene under himlen og vilddyrene skal spise kjøttet deres. Det liksom ganske intimiderende. Men han var I hvert fall ikke på helene. Han var I hvert fall ikke bakpå. Han var I hvert fall ikke klemt mot en vegg. Han talte frimodig hva Gud salvet han til å tale. Og det et eller annet med Davids bekjennelse som fantastisk. For jeg ikke sikker på at vi vet ikke hva David følte. Det kan godt være han følte litt frykt når han så den her kjempen på over 3 meter. Jeg tror sikkert jeg hadde vært litt respektfull I hvert fall. Men han talte ikke den frykten ut. Han talte det som Guds ord sa. Han talte det som bodde I hans hjerte, nemlig tro. Og han talte, du har hånet den levende Guds armé. Du har hånet den levende Gud. Og du kan ikke fortsette å gjøre det. Det umulig. Så han talte ut det Gud han sa. Og det det kanskje noen ganger du taler tro, selv om du føler frykt. Selv om du kanskje I din sjel eller følelser, så kan du liksom kjenne det vibrerer, eller du skjelver I buksene. Jeg pleier å si det sånn her, kjøp litt større bukser, så det ingen som ser at du skjelver I buksene. Amen. Fordi at det det du taler som gjelder. Det det du sier som kommer til å bli. Det blir sånn som du sier. Og hvis du har frykt I ditt liv, som vi alle har med, holdt jeg på å si, jevne mellomrom, så kan du tale ut av frykten. Jeg har erfaring for det. Du kan tale deg fra frykt til tro. Det står av tro til tro. Du kan tale deg til tro. Det vil si, gjennom det du sier, så kan du skaffe deg tro I hjertet. Og hvis du bekjenner og taler Guds ord, I hver gang du møter omstendigheter som tøffe, og du gjør det igjen og igjen og igjen, så til sist, så tror du det du selv sier. Det står jo det I Markus 11, 23, at han som sier til dette fjell, løfter opp og kaster I havet, og tror at det skal skje som han sier, for han skal det også skje. Du må altså tro ikke bare på Guds ord, men du må tro på det du sier, at det skal skje. Amen. Jeg har oppdaget det for mange år siden, men jeg bekjente Guds ord om helbredelse, og jeg hadde bekjent det kanskje flere 1000 ganger på min vei på sykkel til jobb.
Så bekjente jeg, var det ingen liksom I Uppsala som kunne høre meg, så jeg bekjente det høyt og frimodig. Og plutselig så kjente jeg en dag jeg hadde tro på helbredelse. Ikke bare på at det stod I Guds ord, men at det som kom ut av munnen min hadde kraft til å endre sykdom og omstendigheter. Halleluja! Og jeg tok imot mitt mirakel. Du skjønner at helbredelse eller økonomi eller besignelse eller vekkelse eller hva det enn du og jeg behøver, det kommer på samme måten. Det kommer gjennom bønn og bekjennelse. Vi må bekjenne og tale I overensstemmelse med hvordan vi ber. Vi kan ikke be liksom I bønnkammeret. Herre, nå vet jeg at du sender vekkelse. Takk, Herre, at du sender vekkelse. Og så gå ut av bønnekammeret, og så tale. Nei, det håpløst, det vanskelig. Det går ikke. Vi må bekjenne I linje med det vi har bedt. Hallo, du her I dag? Det liksom til kameraene her jeg taler da. Så det ingen her. Det noen som sitter bak, eller foran TV-skjermen der hjemme, som trenger å høre det her. For vi har jo alle sammen fullstendig. Seier på det her. Men halleluja, hvor det fantastisk å se at David, han brukte ikke bare slingen, han brukte sin tunge til å forberede det, den seieren han skulle vinne. Til å forberede Goliats nederlag. Halleluja. Og det ble definitivt nederlag for Goliat. Nå skal jeg wrap it up ganske raskt her. Det står at han fant en sten og slynget den her stenen I pannen på Goliat. Og det står faktisk, den gikk dypt inn I pannen hans. Så han, vi har faktisk Bibelen på, han gjorde et dypt inntrykk på Goliat. Skikkelig dypt inntrykk på Goliat. Så dypt at Goliat han falt fremover. Og så ikke nok med liksom at nå lå han der. De fleste av oss ville ha sagt, det greit, nå har jeg gjort det, halleluja. Men David, han ville demonstrere Guds kraft og Guds seier og Guds allmakt. Så han tok sverdet til Goliat, hans eget sverd. Det faktisk mange steder I Bibelen du ser at fienden faller for sin egen våpen. Amen. Jeg tror det et prinsipp I Guds rike. Fienden kommer imot deg med et våpen. Vet du hva? Han kommer å falle for det samme våpenet. Amen. Så han tok sverdet, Goliats sverd, det var ganske stort. Og så står det han hugg hodet hans av. Og hvis ikke det var blodig nok, så står det han tok Goliat antageligvis etter håret, og så gikk han helt opp til Jerusalem med det. Jeg vet ikke helt hvor det her det var hen, men jeg tror det ligger et sted ved Gaza, der nede hvor filisterene var. Det en god dagsreise å gå opp til Jerusalem. Så der gikk han da med sitt dette blodige hodet, kjempehodet til Goliat, og kom inn på palasset til Saul. Jeg vet ikke om han hadde gulvtepper, men han kom da med dette blodige hodet til Goliat, dryppende inn I palasset til Saul. Og hvis du bare leser historien, så står det liksom at Saul og sier, hvem han her? Og han viser han til sin hærfører og så videre. Det står, David holdt fortsatt hodet til Goliat I sin hånd. Hva det vi ser, og hva betyr det for oss? Vi skal jo ikke liksom nedkjempe noen fysisk kjempe. Jo, det står David, han sier, om jeg vant over bjørn, og jeg vant over løve, så skal jeg også vinne over denne uomskårne filister. Han så ikke forskjell på løve, bjørn, filister. What's the big difference? Hva forskjellen på det? Og han hadde helt sikkert David hjemme I sitt hus, så hadde han helt sikkert en bjørnefell på gulvet med sånn stort bjørnehode på. Og så hadde han helt sikkert, jeg forestiller meg, en løvefell. Og så hadde han med løvehodet I den ene enden, ikke sant? Og nå så tenkte han, hva skal jeg gjøre med det her kjempehodet? Ja, men altså, sorry, men jeg bare leste Bibelen. Det står jo det. Amen. Det noen som jegere her? Ikke så mange. Ja, du jeger. Så bra.
Har du någon troféer hemma? Nej. Men jag har varit hos någon sån jägare då. Och i Danmark så är de helt vilda med troféer, så när de har varit i Afrika så ska de bringa med sig liksom, hvis de har slått en buffel ihjäl, så ska de ta med sig dessa buffelhornen hem och hänga det på väggen, och det är helt fantastiskt, då vet du, kontoret liksom fyllt med troféer heter det. Troféer heter det, och hvis du kommer in i stua till en sån skicklig jägare i Norge, så har han garanterat en ordentlig elghorn eller elghode som sticker långt ut från väggen, du som möter när du kommer in då. Första du ser är liksom det där elghode där och den kämpegevire där. Halleluja. Vad är det jag säger halleluja till? Jo, du så det här vill signa mig enormt. För att det som jägare har skönt är att det, troféer betyder något. Ett trofé, vad är det? Jo, det är något jag har till evig minne om min seger över den elgen. Min seger över den björnen. Min seger över den isbjörnen. Då visst är kanske någon ifrån Tromsø eller något sånt någon som hör mig. Eller på Svalbard. Halleluja. Skjønner du att det säger jägare någonting det här, vet du? Och det troféet som David fick efter att ha slått Goliat, det intimiderade fienden så mycket. Och det skapade sån mot i israelerna. Så det står att de jaktet efter de förföljde fienden, filisterna, helt till portarna i Ekron, står det. Och det låg fallna filister längs vägen från Sharim lika till Gat och Ekron. Halleluja. Du skjønner, den seieren som David vant over Goliat var ikke bare en personlig seier. Den kampen du har å vinne over din Goliat handler ikke bare om deg og ditt privatliv. Men det handler om at du skal være med og sette motet i andre. Det fantes noe i David som han skjønte at mot er viktig. Han sier til Saul... På et tidspunkt så sier han, ingen må miste motet. Ingen må miste motet. Er du ved godt mot her i dag? Amen. Du har all grunn til å være ved godt mot. Fordi Herren er på din side. Fordi du har fått et navn som er over alle navn. Og fordi han som er med deg er større enn han som er med verden. Halleluja. Så det som du ser David bekjenner, det var ikke bare det at han hadde skjønt at Guds namn är större än var fiende. För det har vi ju fått, inte sant? Vi har fått namnet Jesus. Hans namn är större. Hans namn är över alla andra namn. Hans namn besegrar en var sjukdom. Hans namn besegrar en var omständighet. Hans namn besegrar en var demonisk makt och motstånd. Halleluja. Amen. Det var det han sa. Alltså jag kommer emot dig i Herren härskarenes Guds namn. Det namnet, med andra ord, som jag representerar, det är större än mig. Det var det David förstod. Han förstod att det jag kommer inte emot dig i min egen skickelse, min egen evne, min egen kraft, Goliat. Du har inte skönt någonting, Goliat. Jag kommer emot dig i Herren härskarenes Guds namn. Jag hörde en predikant i Amerika som ofta fick höra det här. Vem tror du är? Det hör vi ju ofta i Norge, ikke sant? Vi som har janteloven. Vem tror du är? Tror du är någonting? Sant? Du må ikke tro du är något mer än andra. Säger janteloven. Men den predikanten, han bodde i Amerika, men likväl hörte han det då. Det finns faktiskt någon i Amerika som är under janteloven. Med andra ord. Och han sa, jag tror inte jag är något speciellt, sa han. Men jag tror att Gud är något speciellt. Jag tror jag har en Gud. Jag har tro på en Gud som är helt enorm. Amen. Det är inte jag som är speciell. Det är Gud som är speciell, sa han. Amen. Halleluja. Så hvis någon säger du är hårdmodig, hvis någon säger du är stolt för att du liksom talar ut någon tros bekännelser som är lite överkant och så vidare, så ska du bara säga, det är inte jag som är stor och våldsam. Det är Gud som är det. Han kan göra allt. Han förmår allt. Jag tror på en enorm Gud.
som predikanten, han sa sånn her at jeg skryter jo veldig av Gud. Det gjør jeg jo. Skryter jo veldig av Gud. Det stor, han kan gjøre alt. Gud kan faktisk gjøre alt. Alt mulig for Gud. Og alt mulig for den som tror. Amen. Men hvis jeg kommer til himlen, eller det gjør jeg jo, men når jeg kommer til himlen, så kommer jeg ikke til å bli møtt av en Gud som sier til meg, du Egon, du skrøt litt vel mye av meg, altså. Det greit, jeg stor. Jeg kan gjøre mye. Jeg har mye makt. Og så videre, men du dro på litt for mye. Du skulle ha slappet av litt grann. Tror du Gud kommer til å si det? Tror du det? Så skjønner du at vi har ganske mye å gå på. Amen. Vi har ganske mye å gå på. Gud kan ikke bare litt. Han kan mye. Han kan mye, skal jeg hilse deg og si. Og du som sitter bak eller foran TV-apparatet ditt. Gud, han i stua di nå. Og han taler til hjertet ditt. Han taler til livet ditt og din omstendighet. Om du opplever at det håpløst, din helse eller andre utfordringer i livet større enn du kan mestre, så har jeg et ord til deg fra Herren. Og det at Gud, han Davids Gud. Gud, han min Gud. Han kan gjøre langt utover det du forstår å be han om. Han kan gjøre langt utover det du tenker og kan fantasere. Han en Gud som svarer på bønn. Han en Gud som kan gjøre alt. Amen. Skal vi reise oss opp og be lovsangerne og komme fram? Så fantastisk lovsang her i dag. Skal vi bare prise Herren. Halleluja.